Jeg er sjokkert. Jeg må bare si dette her før bloggen starter på vanligvis. Jeg hørte det akkurat på radio. Det er noen i Norge nå som er helt absurde. Altså, er det ikke nok forbud og påbud i Norge? Nå vil de påby voksne mennesker å bruke sykkelhjelm. Vet du hva det kommer til å resultere hvis det blir påbud med sykkelhjelm? Vi slutter å sykle. Vi slutter å sykle. Er det det dere vil? Altså, ha noe sånt oppe på hodet når du sykler. Det er faktisk ikke til å leve med. Det er nok forbud i Norge. Nok påbud. Ikke innfør dette sinnssyke forbudet, eller påbudet, som vil føre til at nesten alle vil slutte å sykle. Nå fortsetter bloggen på vanlig måte, sånn som den var tiltenkt. Ja, hola amigos. Her er en liten videoblogg om livets harde realiteter, om manglende interesse og manglende oppslutning. Skal vi først se litt på dette med Gabriels blogg, som jo er et meget bra initiativ. Hvor det er tre brukere. Det er Gabriel, og så er det meg, og så er det Norsk Fergeradio. Skal vi se på ETV-nettverket på Ning. Det har tre brukere. Det er meg, og det er Gabriel, og det er Norsk Fergeradio. Det er ikke noe særlig inspirerende. Det lager værmeldinger, det er heller ikke noe særlig inspirerende, for det er ingen som ser dem, men de skal jo liksom være med i denne streamen vår. TV Merida-streamen. Den er det heller ingen som ser på. Bortsett fra konkurrentene våre, de ser på, de har forandret litt på sin profil. Basert på, ja, vi kan jo dette med å lage lokal-TV til riktig pris. Og så har du dette med videoblogger. Det er jo ingen som ser på. Ingen. Jeg har prøvd litt forskjellige stiler. Jeg har prøvd meg som sint mann. Det hjelper ikke. Jeg er ikke sint mann, så det passer ikke til min stil heller. Jeg har prøvd meg som myk mann. Det får enda mindre seere. Så det jeg kommer til å gjøre med videobloggene nå fremover er vel bare stort sett å ta med litt snutter ifra det vi holder på med. Det blir ikke noe spennende. Det er ingen som ser på uansett. Så sånn er det. Nå får jeg ha en fin dag. Så får dere klikke litt liker og gå inn på Gabriels blogg og prøve å like den hvis dere gidder, men det er jo ingen som gidder. Siden ingen ser på værmeldingen, tenkte jeg at vi skulle ta med værmeldingen her og nå. Ja, vi gjør det. Så får vi i hvert fall en seer mer, nemlig deg. Her er værmeldingen. Her er ETV Merida med søndagens vær. Det har vært en periode med ganske mye, uvanlig mye skyer i hele Spania, og Merida har ikke vært noe unntak, og dagen i dag er heller ikke noe unntak. Det blir delvis skyet, 28 grader, selvfølgelig ikke regn, det skulle jo bare mangle. Vi ser på totaloversikten for Europa. Det er kaldt, spesielt i Norge. Og der er mye regn og faktisk mye i Spania også. Skyer er det nok av, og se på vindretningene her. Det blåser alt. All vinden kommer nordifra. Ingen varm luft kommer ifra Afrika i det hele tatt. Ja, det er litt regn enkelte plasser i Norge. Siden ferien startet nå, så tenkte jeg vi kunne se hvordan det ser ut i Nordkapp. Og der har det jo ingen hensikt å dra. Det er skyet og kaldt. Tromsø har to dager med dårlig vær, så får de i hvert fall litt bedre vær, men det skal jo forbli iskaldt der også. Jeg skal vel heller ikke skryte av temperaturene i Molde. Dessuten så regner det i dag, og det kommer det å gjøre frem til midt på dagen i morgen. Vi har fått rapporter fra medarbeidere i Stavanger at det er iskaldt der. Det er altså 15 grader, det er sol, men 15 grader er jo ingen sommertemperatur da. I Danmark er det lite regn, men det er ikke så mye varme heller. Hanstholm har akkurat samme temperaturen som Stavanger, som medarbeiderne klagte over. Dessuten skal det blåse kraftig til Hanstholm, så vi håper at de får en brukbar dag, men det så ikke så veldig bra ut. Det regner på forskjellige steder i Spania, som vanlig i nord, men også litt i Andalusia.
På Mallorca er det litt for mye skyer, og det er det som er bra. Denne solnedgangen er fra San Miguel de Salinas i går kveld, og er tatt av Norsk Fargeradio. Der får de en regnbyge nå i morgentimene, men bortsett fra det så er det vel ikke så helt gale, men de blir også plagte av skyer. Man har jo ikke lyst til å ha skyer, man har lyst til å ha sol. Det er jo derfor vi er i Spania. Dette bildet er av skyene i Mérida i går ettermiddag. Det skal ikke bli noe særlig varmt her i dag, det skal bli 28 grader. I morgen skal det faktisk bli enda kaldere, sier værmeldingen. Men at det skal komme regn, sånn som ikonet her indikerer, det har vi jo enormt liten tro på. Regnet liker seg rett og slett ikke i Mérida. Været i Andalusias stenkepanne Sevilla er faktisk ikke noe bedre. Det er ikke varmt der heller, og det er mye skyer der også. Og på Gran Canaria er det også alt for mye skyer. Det ødelegger rett og slett hele stemningen. Temperaturen i vattnet er 21 grader, så det går vel gjerne an å vasse litt, men akkurat å bade, det er en annen sak. Her er UV-kartet. Og så vanlig så slutter vi av med temperaturprognosene for den kommende uken i Mérida. Og det er for mange dager med under 30 grader. Vi må vente helt til fredag før det blir bra igjen. Dette er altså starten på dagen. Allerede nå så har litt av disse skyene lettet, men det kommer til å bli en dag med mye skyer i Mérida. Det er ikke det vi liker. Så vi får håpe at du får en bedre dag enn det vi får i Mérida. Ha i hvert fall en fin dag med ETV Mérida. I dagens utgave av Gabriels blogg. Tips og triks med eddik. Rogaland-ledning vant 14 millioner. Kjolesalg mot slaveri. Dårlig potetsalat i Norge. Ferien har startet. Alt i noe for en hver smak i Gabriels blogg. Les Gabriels blogg hver dag.